skulle bare si en kjapp ting, da. Jeg er jo blokkert på Facebook om dagen, da. Så jeg får ikke delt tingene mine. Det er jo Facebook-politiet som styrer. Sånn at hvis jeg har noen venner der ute, så håper jeg dere deler tingene mine. Og så tagger meg på Facebook. Det hadde vært kult å gjøre det, rett og slett. Jeg må jo advare på det at den som støtter meg vil bli hengt ut av sånne som Gunnar og Satan som sitter på seg kvar. Men spørsmålet er, tør du å gå imot? Altså, man risikerer å hamne i fengsel med å bli forbundet med meg, sånn. Så man kan faktisk risikere å bli. Men jeg må bare advare meg, da. Jeg håper den enkelte. Nå skal jeg ha min tur i dusjen, og så skal jeg skrive meg godt, og så skal jeg ha med noe deilig musikk samtidig. Og så skal jeg tørke meg. Så skal jeg bare bade meg i fylle meg opp med olje eller noe sånt. Det eneste jeg ikke kommer til, jeg har ikke. Ja, liksom på det. Kanskje jeg kan stride meg opp på det som jeg ikke har fått til med olje. Nærmest er den dagen jeg er i mars. Det er som at jeg har lært på rømme i noen år. Det har vært onde krefter ute og tar på å ta med dem. Så, unnskyld, det var ikke meningen i det, men jeg håper du har gudskraften i deg. Hva har du da? Altså, i sannheten og lyset ser du alltid selv. Men sånn, vi kan drepe deg, men altså, vi kan ikke ta kjære deg. Vi kan sitte i fengsel, men vi kan ikke ta kjære deg. Men det krefter vi er oppe mot her, altså vi gjør hva vi vil. Vi er nett som vi vil, sånn at altså, vi bare overgir seg til ego, sånn at. Og hvis du hører en stemme inn i deg selv som sier at ikke faen om jeg kan gjøre han om han gjør, eller ikke faen om han, eller det er bare ego som snakker. Da er ikke du å elske meg for de tingene jeg har gjort, men så er det bare ego som.